Velkommen til Tonkatown. På brandstasjonen er vi alltid klare til å rykke ut. Nå brenner det inn i byen. Alarmen går, og vi må skynde oss. Kjapt inn i brandbilen og på med sirenene. Brandbilen i Tonkatown er klar til å kjøre. Ingen tid å miste. På brandstasjonen er man alltid beredt. Politiet er klare til å dra. Og i Tonkatown er alltid veiene fikset.